Vi er direkte inne fra Vestfrontplassen. Vi har fastaksjonsløp med konfirmantene, og de springer så mange runder de orker å klare, eller går på et kvarter. Og så har de fått sponsorer som skal betale til et visst beløp per runde. Og de gjør en utrolig bra innsats, kjempeimponert. Og du kan jo være med. Du finner Spleis-kontoen på Facebook på siden våre. Bli med og bidra. For 250 kroner så gir vi ett menneske rent vann resten av livet gjennom Kirkens Nødhjelp sin fastaksjon. Nå har vi løpt rundt Nidarosdomen fordi at vi har samlet inn penger til Kirkens Nødhjelp sin aksjon for å samle inn rent vann til andre som ikke har det. Vi tror jeg sprang 14. Mest av alle sammen. Vi har jo fått sponsorer, så da jo mer runder vi sprang, jo mer penger fikk vi samlet inn da. Det er jo viktig da, for da får man på en måte bidratt til å gjøre det bedre for noen andre, og får litt sånn, lært litt om hvordan det er for dem som ikke har rent vann da, og får vært med å hjelpe til da. Det er bare å gi,